Ja, riktig velkommen til en ny direktesending fra Kaffebloggen. Jeg timet det vist litt dårlig med premieren, for den holder på å slutte akkurat nå. Dere hører gjerne Obscured by Clouds der. Ja, de fleste ser vel på den enda da. For dette har jeg ikke registrert at noen har begynt å se på denne kanalen enda. Kanskje YouTube ikke har sendt ut meldinger om direktesendingen nå. Ja, der kom han. Nå kom YouTube med meldinger om direktesending. Så det er bra. Ja, det verker jo alt, doktor. Ja, skal vi se. Hvem var det nå som sa hva? Ja da, Norsk Fargeradio var det. Hei, Ove. Godt at du var da, for nå kan jeg snakke litt om kabler og sånt. For at jeg har mye jeg lurer på med kabler. Jeg må vente til... Du hører... Jeg er ikke helt ferdig ennå, den her med... Premieren, hører Obscured by Clouds og Pink Floyd går der ennå. Og det har det vært store deler av dagen i dag, men det ble jo fint til slutt da. Jeg ble liksom... Jeg synes det var litt rart å begynne med morgenstemning når det ikke var noen morgenstemning. Ja, da har klokka passert 18. Så da ønsker jeg alle sammen, det vil si Ove, velkommen til denne direkte sendingen, for nå er den offisielt i gang siden klokka har passert 18. Men det er litt igjen her da, skal vi snakke høre. Obscured by Clouds og Pink Floyd går der ennå. Ja, ja. Ja. Vi har jo hatt et litt sånn varierende vær i det siste, da. Sånn, skal man si, temmelig tvilsomt vær. Og... Det har vært mye godt vær også, altså. Det er ikke det, men det har ikke vært varmt. Det er temperaturen. Og i går så var det overskyet hele dagen. I dag startet det med tåke. Men, skal man si, der var i hvert fall premieren slutt. Så da kan jeg gå vekk ifra den, og så kan vi se om jeg kan få noe gang på og muligheten til å lese kommentarer her, for det er jo alltid kjekt. For da pleier jo å komme noen kommentarer etter hvert. Skal vi se. For ellers er det ikke kjekt å drive med direkte sending, kan du si, hvis det ikke er noe som driver og kommenterer. For ellers er det ikke kjekt å drive med direkte sending, kan du si. Nei, kan si det sånn. Ja. I det siste så har vi drevet med veldig lite her i Merida, rett og slett. Det har vært så kaldt at vi har helst så det inne. Skulle gjerne hatt en sånn Commodore 64 som dere så eksempler på i kaffebloggen i dag. Spilt litt. ja, det er jo mer moderne spil å spille enn det da, men jeg synes det var litt sånn nostalgisk å se tilbake igjen på. Tenk at vi satt og spilte på de greiene der med den oppløsningen. Og synes den gangen at det var veldig revolusjonerende. Og du vet, den teknologien vi bruker i dag på telefoner og sånt, det synes vi også er veldig revolusjonerende. Helt fantastisk, og det er jo jamt over det. Men så er det en del begrensninger, og siden nå Ove ser på, så skal jeg nevne en av begrensningene som jeg har opplevd. Altså, denne ledningen som du har sendt til meg, den har jeg stor glede av på en gammel PC, hvor jeg kan ta opp lyd og spille av lyd. Altså, da plugger jeg
lydkilden inn der, så kan jeg lytte der. Og så går den inn i den felleskontakten for både, ja. Det er sånn som du bruker en sånn, skal vi se, jeg har en sånn ledning også. En sånn, et sånn headset, sånn som du bruker på mobiltelefonene, som hører til da. Men skal du koble til eksterne lydkilder, så kan du også bruke den på PC. Men hvis jeg tar på denne iPaden her nå, og så setter den i hålet her. Hvis den står i der nå, og så har jeg da kjøpt til 3 euro, et sånn fantastisk 3 euro headset, 3 euro koster det. Så hvis jeg setter det 3 euros headsetet i der, og setter den inn i iPaden, så kan jeg høre lyden. Så det funker på den måten. Men det kobler ikke ut mikrofonen. Sånn at uansett hva jeg gjør, så er det mikrofonen i iPaden som gjør opptaget. Dette her er 3 euros headset, for øvrig, det må jeg jo si at det var litt av en overraskelse. Jeg kjøpte det egentlig bare på grunn av at jeg ikke hadde en sånn, noe med en sånn, et headset med en sånn gammeldags plugg. Jo sant, sånn er jo headsetene, og sånn er jo disse her og det iPhone, det er jo ikke like i det hele tatt. Så du kan ikke bruke en sånn i en iPhone, eller noen ting. Det må være en sånn. Men så er altså dette da en overgang. Og det jeg ikke forstår, hvis jeg setter denne i iPaden, så det, da tar han lyden opp ifra den mikrofonen der som hører til. Men hvis jeg setter denne i iPaden, så er det fremdeles mikrofonen i iPaden som er i funksjon. Og jeg kan ikke se noe fysisk forskjell på de kontaktene. For bryteren på det må jo nesten ligge i at du setter i pluggen. Altså om det står en mikrofon tilkoblet der. Det kan jo ikke iPaden føle. Men ok. Så har jeg nå prøvd det på denne iPhone 7 her da. Og du vet, den har jo ikke jack engang. Så da bruker jeg denne overgangen. Og bare det som setter den, burde jo være nok til at han skjønte at nå er mikrofonen utkoblet. Men nei. Om jeg nå setter både den og den, så tar han fremdeles opp lyden ifra den interne mikrofonen. Så jeg skjønner ikke hvordan jeg skal løse det problemet. Og det er jo for eksempel litt av problemet med Radio Sindre for å få gode lyd der, når vi streamer det på nettet. Men ikke og minst, altså Hudan og Mona Tone som snakket så varmt om de gode fordelene med cannabis i går. Altså, hadde jeg hatt muligheten til å ha gjort opptak, men altså, da måtte jeg egentlig hatt 2 sånne kabler. For en for å få det ut fra den ene Apple-enheten, og så en for å få det inn til den andre. Altså, dette her med lightning-greiene, det synes jeg er noe forbannet dritt. Hvorfor kunne det ikke vært en vanlig sånn en sånn tilkobling? Så skal jeg koble denne her, vanlige headphone-en her. Så må jeg bruke det via denne adapter-greia, og da setter jeg den inn i ladekontakten. Så nå kan jeg ikke lade telefonen. Riktig nok er jeg klar over at det går an å kjøpe en sånn splitt, som gjør at du kan både lade og høre på, men ikke sant? Hvor mange sånne småkabler er det meningen at du skal ha, da? Ikke sant? Du trenger jo ikke det, for at det hodetelefonene i dag kommer jo med lightning-kontakt. Så det er jo ikke noe problem i å få sekt. Bare at det er så fullstendig ukurant, det er så fullstendig ustandardisert. Altså, standarden ser sånn ut. Og lightning er ikke standard. Hverken på lyd eller på ladning. Ellers er jeg veldig fornøyd med Apple, men denne lightning-kontakten de ser noe.
Jeg må si at han er forbannet dritt. Han er veldig lett å få vakkelkontakt i, og ja. Ove sier at han ikke verker på iPad, bare med gode gamle system. Bluetooth, ja, Bluetooth. Hva da med Bluetooth? Jeg kan ikke overføre hva som helst med Bluetooth. Det går jo ikke. Det er store begrensninger i det. Jeg har faktisk en fjernkontroll her til den telefonen her nå, så jeg kan bruke når jeg skal gjøre opptak av kaffebloggen, starte og stoppe den. Jeg prøvde det i dag, men jeg hørte at han lagde litt klikk i lyden, så jeg vet ikke helt om det var noe fordel, men han var litt praktisk også. Selv om han lagde klikk i lyden, så kanskje jeg skal bruke den sånn i fremtiden nå. Vi får se. Jeg likte den litt da, men du kan si noe sånn teknisk avansert, det er vel jeg ikke egentlig lengre. Før i tiden var jeg det. Da holdt jeg meg veldig godt oppdatert om alt som skjedde i den moderne teknologi. Men en stund siden så ga jeg opp akkurat det. Vanlig telefon, ikke iPhone til mikser. Vanlig telefon, ja, men altså, iPhone er jo vanlig telefon. Jeg tenkte jeg skulle kjøpe en sånn en billig Samsung og bruke på VR-streamen, så kanskje jeg kan plugge den i en Samsung, og så få det et bedre lyd på Radio Sindre. Men da har du igjen det problemet at da vil jeg trenge to sånne ledninger, for at jeg kan jo ikke sette den inn i en telefon. For dette, den har, som du ser, så er den temmelig ulik, så må i tilfelle ha to. Så, jeg vet ikke. Jeg får se hva jeg får til. Skal prøve å gjøre det beste ut av det. Jeg har sendt en del innslag om port her i kaffebloggen i det siste. Jeg sa at jeg skulle vente en stund til jeg fant en lengre dokumentar, for jeg trodde ikke det var noe. Men i dag så fikk jeg tips om en veldig, veldig bra en. En produksjon som jeg har sjekket det litt opp. Den er avsluttet på grunn av manglende budsjett til fullførelse. Så det er en arbeidskopi med tidskode både her og der. Den tidskoden der, det har jeg lagt på en sånn logo, så det står kaffe i bloggen, men når tidskoden kommer her, så er den litt vanskelig å skjule. Men den filmen ble aldri ferdig, de hadde ikke råd til det. Men det er i hvert fall lagt ut en arbeidskopi som kom i morgendagens kaffe i blogg, etter kaffe i bloggen. For det at jeg synes jo at den kampen for hampen, den er, vi kan ikke gi oss helt uten kamp, altså, vi kan ikke det. Knud skrev i en kommentar at han ringte med at i New Mexico så kom valget, neste valget til oss og medføre at det var lovlig å dyrke så mye du ville i New Mexico. Og det høres jo veldig fristende ut å dra til New Mexico da, men når du ser på vinterværet de, så vet ikke jeg. Det er litt rart med den planten, altså. Du kan ikke dyrke den hele året utendørs, for det at han krever mindre enn, altså han krever at det er etter høstjevndøgn for å gå i blomst. Du planter den om sommeren, og så vokser den og vokser den og vokser den. Så lenge det er mer enn 12 timer med lys, så bare vokser den og vokser den og vokser den og blir stor, og kan bli kjempestor. Og så kommer høstjevndøgn, da er det mindre enn 12 timer med lys, da begynner den å blomstre. Men den bruker en liten stund på å blomstre, flere uker, på å utvikle skikkelig, feite, gode bød. Og hvis det da blir kaldt før han er ferige, fremdeles så vil det jo være mulig å
hente ut en del THC av det, altså, men det er ikke et endelig ferdig produkt. Det er ikke sånn som det skal være. Det er en del i nabolaget her som prøver å dyrke utendørs, og de, ja, jeg skal ikke si de, jeg har jo sett på noe av det de har dyrket, og så dere vet så har jeg litt problemer med blodtrykk og tobakk, så jeg kan ikke røyke det selv, men jeg har sagt og sett det de har dyrket, og det, de dyrker utendørs, det ser ikke helt imponerende ut her, altså, for det som skjer da, at det, det blir for fort for kaldt, så det blir ikke helt modent før de må høste det. Altså det er innendørs dyrking som er tingen, og med spanske strømpriser så er det, ja, det har vært veldig uaktuelt, men etter hvert nå så går det jo over på sånne lamper, sånn LED-lamper som bruker veldig lite strøm, så kanskje at det, for her er det jo egentlig i prinsippet lovlig da. Ja, Daniel Engel Productions har lyst til å skifte tema. Ja, gjerne det, jeg er åpen for alle temaer. Hva tenker du om Viking i år? Da må jeg være så ærlig og si, Daniel Engel Productions, at jeg har rett og slett ikke fulgt med så veldig mye. Det, det er litt dumt å si det, men altså, for meg så, Viking, jeg forbinder det med noe negativt, jeg forbinder det med TV Vest, for det er Bjarne Berntsen, som var redaktør for TV Vest, han var jo trener for Viking, så jeg tenker at hvis det går dårlig for Viking, så går det dårlig for Bjarne Berntsen, så egentlig så har jeg ofte ønsket at det skal gå dårlig med Viking, bare for at det er svært. Bjarne Berntsen. Jeg vet det er ganske idiotisk å tenke sånn, altså. Og jeg vet jo at han ikke er trener der lenger. Så, men hele denne saken med TV Vest og Bjarne Berntsen har faktisk gjort at jeg vet ikke så veldig mye. Er han trener igjen hos Viking? Ok, ja, ja. Du ser hvor mye jeg følger med på Viking, da jeg visste ikke engang det. Ja, ja, jeg tror ikke det går bra med Bjarne Berntsen som trener. Han har vist seg inkompetent til det allermeste. Ja, ok, altså Viking rykker ned og Bjarne Berntsen blir ansett og rykker opp igjen, ja, ja. Ja, jeg vet jo at han hadde en viss suksess med å trene kvinnefotball, altså jeg vet jo det da. Jeg vet bare at han var litt upopulær hos noen av de kvinnene. Men jeg vet at han i og for seg gjorde en greie nok jobb da. Ja, om det var Bjarne Berntsen som gjorde at Viking rykket opp igjen, det, jeg vet ikke jeg. Du kan si at det er så lenge siden at jeg gidder ikke å bruke noe energi på å hate Bjarne Berntsen lenger. Det er for lange tid siden. Men han er ikke en av favorittpersonene i livet mitt, rett og slett, etter den der TV Vest-episoden. Jeg synes han oppførte seg som et skikkelig rødhål, om jeg får lov å si det. Og det får jeg vist lov til å si. Ja, for det er at det er ikke noe sånn upload-filter her enda, sånn som YouTube vil ha, nei, sånn som EU vil ha. Et upload-filter som gjør at straks du sier fuck eller noe sånt, så blir det, går alltid svart. Får ikke lov å si det. Neida. Hva sier Bjarne Berntsen? Det jeg kan si om han, han var i hvert fall ikke innblandet i den korrupsjonen. Han ble ansatt, han. Så han var jo ansatt av de korrupte menneskene. Så sånn sett så har jeg ikke noe mot Bjarne Berntsen i så en scene. Men altså, vi hadde en del avtaler med Bjarne Berntsen som bare brøt så fullstendig. Så derfor så har jeg litt sånn avsmak mot Bjarne Berntsen. Men det er for kjekt at Vikingen har rykt opp igjen uansett. Jeg er jo Stavanger-patriot, jeg er fra Stavanger, så jeg støtter Viking, men jeg støtter ikke Bjarne Berntsen. Jeg synes det er synd at han har blitt trener for det igjen, da, rett og slett.
Ja, skål. Jeg kan ikke drikke øl i dag, jeg skal ut og kjøre bil. Og så er det sånn. Du kan ikke drikke for mye av dette her. Jeg har skrytt mye av det. Dette er en alkoholfri Steinbergøle, men hvis du drikker for mye av det, så... Du får rett og slett lyst på en skikkelig sånn. Har jeg noe øl i nærheten? Nei, jeg har vist ikke det. Ja, det står en der. En sånn, kanskje. En sånn. Kan du få lyst på hvis du drikker for mye av det, den alkoholfrie ølet. Så derfor ser jeg over på Coca-Cola Zero fra Asendado. Husmerket til Carrefour. Nei, til Carrefour, sier jeg. Til Mercadona. Det er et supermarked du kan stole på, sier de i annonsen. Og jeg er enig med dem, du kan det. Og denne her er så billig at det er helt sinnssykt i forhold til originalen. Og så har jeg tatt og kjørt blindprøver på folk. Jeg har hatt originale cola med kalorier i, og hatt Cola Zero fra Coca-Cola, og så denne her. Og så har jeg spurt, hva synes du er best? Sånn. Ikke hva tror du at det kan, nei, hva synes du at det er best? I 100% av de tilfellene jeg har prøvd, så har alle kommet ut med denne. Ok, jeg skal si at det statistiske grunnlaget er ganske lite, for det er 4 ganger jeg har prøvd, men alle sammen foretrekker denne. Så hvis du er i Spania, eller bor i Spania, og har lyst til å drikke noe som er kalorifritt, gå på Mercadona og kjøp denne. Eller hvis du har økonomisk sans, så kjøper du den. Den halvannen liters flasken. Halvannen liters flasken koster omtrent like mye som 2 sånne bokser. Så det er det jo god økonomi. Ja, det er ikke noen flere som har kommentert noen ting som helst her, mer enn også. Skal vi se om det er noe på denne berømte hashtaggen på Twitter? Tila vel? Nei. Ingen på hashtaggen Twitter, eller hashtaggen kaffebloggen på Twitter, jeg må jo si det skikkelig her. Det var det ikke. Og om dere har stilt noen spørsmål på YouTube Studio, det kan jeg jo også sjekke. 6 nye abonnenter, det er hyggelig. Den siste kommentaren, den kommenterte jeg i dagens premiere. Det var Raffen, så synes det var kjekt at jeg viste konserten hans i gårsdagens kaffeblogg. Og alle som har videoer de har lyst til å ha med i kaffebloggen, kan jo bare gjøre sånn som Raffen. Han lastet jo opp den videoen til sin egen YouTube-konto, og så tok han og sendte meg linken. Den tok han og skrev inn i kommentaren til, ja, det var vel forgårsdagens video. Bare gjør det på en av de siste videoene, hvilken som helst. Jeg får jo melding om det hvis det er en ny kommentar. Så bare skriv at den har jeg lyst til at du tar med i kaffebloggen, og så bare limer du inn linken. Så kommer han med i kaffebloggen hvis han ikke er sånn ekstrem, da. Jeg skal ikke si at jeg ubetinget tar det med for eksempel 3 timer opptak av malings og tørke. Det blir for mye for kaffebloggen, men sånn innenfor rimelighetens grenser, da. Så spesielt hvis det har med kultur å gjøre, men også hvis det bare tar en sveip av været, så er jo det også interessant. Det trenger ikke være tatt den dagen. Hvis det er tatt dagen i forveien, så kan du si at sånn var været der og der i går. Og hvis du ikke vil kommentere det, så går det det også. Skal alltid klare å finne på noe musikk å legge på. Sånne småsnutter, kanskje du ikke trenger laste dem opp til YouTube. Du kan jo sende dem til meg på Facebook Messenger, eller på den der som de snakket om så mye om på nyheten i dag, den der WhatsApp,
Den kan du bruke. Eller du kan bruke iMessage. Det går veldig bra. For dersom jeg har lyst til å vise videoer fra absolutt alle. Og kom gjerne med kontroversielle politiske synspunkter i videoene dine. Jeg har ingenting imot det. Kom gjerne med kritikk av kaffe i bloggen, og Knut er jo flinke til det. Det er ikke noen ting imot det. Men det må være innenfor rimelighetens grenser. Det må være saklig for å si det sånn. Det må ikke være... Ja, altså hvis det kan smake av rasisme, så vil ikke man ha det i kaffe i bloggen. Men religionskritikk, det er ikke rasisme. Det er en del som ikke klarer helt forstå forskjellen på det. Altså kristne... Det er ikke en egen rase. Altså, jeg er jo ateist da, og liker veldig godt å kritisere kristendom. Men jeg har veldig mange kristne venner, og som dere har sett i løpet av den tiden dere har fulgt Kaffebloggen, så har vi samarbeidet med mange kristne organisasjoner uten noe problem, men de vet jo at jeg er ateist. Han på Evangeliesenteret sa at du kommer til himmelen uansett. Du først, du har jo sendt så mye god reklame for han, Gud, at han tilgir deg for å være ateist, så du kommer garantert til himmelen uansett. Det samme sier Jervel også for bibeloversetter Jakob Jervel, og han sa det at det er bare eneste utgang, og det er at du kommer til himmelen, sier Jakob Jervel. Så jeg vet ikke hva jeg skal si om det som ateist. Det har ikke kommet flere kommentarer der enda, nei. Jeg lurer på om jeg skal fortelle en lang historie, men ikke sant, da blir jeg ikke ferdig til klokka er 6:26 nå. Nei, jeg blir ikke ferdig med historien før Dagsrevyen, så jeg tror heller jeg får ta den en annen dag. Nei, så hvis det ikke er noe mer her nå, så kanskje vi bare skulle takke for i dag, og si velkommen tilbake med en senere anledning. Så vi pleier å si... Det er kaffeblogg i morgen klokka 17, premiere på onsdag også da. Etter kaffebloggen på onsdag så kommer det jo da direkte sending klokka 18, og da håper jeg at det er litt mer liv og litt mer spørsmål og litt mer fres enn hva det var nå i kveld. Det er noen del som ser på, det er ikke det, men det er... Egentlig bare to stykker som har vært innom sjettefeltet. Så sånn er det. Nei, jeg har ikke noe spesielt å kommentere om det jeg har hørt på nyhetene heller, jeg synes. Det er jo noen miljøpolitikere som høres ut som de er ekstremister. Det er ikke det at jeg også er for at vi skal ta vare på miljøet, altså, men kom an, altså. Det høres ut som at det er det som at det skal skje neste år i Norge er avgjørende for hele verdens fremtid. De glemmer ikke hvor lite Norge er da, altså. De glemmer hvor lite Norge er. Størsteparten av den forurensingen vi sliter med, den kommer fra Asia. Så det er jo der de må begynne å tenke på å bruke litt mindre fossilt drivstoff. Begynne å... Altså, sikkert han er jo nå på et veldig fint sted på Filippinene. Han var nettopp i Manila, han sa at det stinker der, det er så mye forurensing her, så de må kline opp litt. Jeg så noen bilder fra NASA som viste at... Det er de som ødelegger klimaet vårt, som holder temperaturen nede om vinteren, som fører til hetebølger om sommeren. Det er forurensingsloppet ut fra Asia, fra denne gryter der. Ja, hei Raffen. Hei Raffen 79.
Ja, takk for videoen din i går. Jeg synes det var veldig bra. Det var bare så typisk, sånn som vi kunne ha sendt på TV, altså. Det var helt sånn, ja. Litt sånn håndholdt og sånn. Jeg vet ikke om du har sett den der under åpningen av Stavanger Spekulum i 1992, må vel det være. Eksil. Åpningen på Nytorget, den fotografert i samme stilen. Nå rekner nok ikke det en konsert, da, men altså det er samme, den sånn uhøytidelige fotograferingsformen. Jeg synes det har sin sjarm. Og så ser det musikalske innholdet der, det minte om en slags moderne versjon av Jon Josefsen sin konsert på Madlaveien på i Stavanger i Stavanger Kunstforening, når han hadde skulpturutstilling der, hvor han spilte munnspill, og så hadde han med seg en ja, en som slår trommer, for å si det på en enklere måte. Skal vi prøve meg på det der nå? Perkersjo. Nei, jeg driter i det. Ja, Raffen tenkte selv at det var, ja, han syntes det var hyggelig at jeg likte det. Tenkte selv at det var jeg TV-synon. Ja, han sier han har sett Spekulum på Nytorget. Med Gjert. Ja. Det var da vi fant opp langsom-TV. Hvor vi hadde, mye var det det var, 6 timer med direkte overføring ifra kanonstillingene på Nærlandsheimen. For at det skulle vises på veggen på en stor skjerm på galleriet på Nytorget. Så vi rigget opp sendelinjer og sendte direkte et statisk kamera. Men det var direkte formidling av eksiltilværelsen på så mye sprøtt vi gjorde. Jeg synes jo for øvrig det der programmet om Brusand, utstillingen, den hvor de lager utstillingen og forklarer veldig saklig om dette her, og setter opp installasjonen og tilpassede landskap, og er dødsseriøse hele veien. Det er et veldig bra program, da. Det har vel, jeg tror det var 8 seere på YouTube. Så hvis ikke alle, så synes det er et like bra program. Men jeg likte det. Jeg synes det var veldig bra. Men det er jo sånn kunst-TV det da. Typisk langsom-TV. Men ingenting slo ved denne direkte sendingen ifra kanonstillingen. Den ble jo sendt på åpningsdagen direkte da. Sånn at når hva er det hette, hun kjekka på Nytorget. Sissel Ekeberg, ja. Når hun åpner utstillingen og sier, ja, og galleri, og nå er det utstilling åpner seg på formiddagen da. De hadde jo 2 åpninger på formiddagen. Og så trykker hun på fjernkontrollen, og så sier at det er nå direkte ifra kanonstillingene på Nærlandsheimen, eller ved Nærlandsheimen. Og en sånn. Ja. Kunstnerisk happening. Vi var en del av det. Vi var kunst-TV. Vi ble kunst-TV etter det. Vi fortsatte alltid å være kunst-TV. Men vi sendte jo også kommersielle filmer. Vi sendte til og med reisesjekken. Så måtte vi jo litt for å overleve. Sendte serier midt på natten.
Klokka tre om natten, da sendte jeg en serie som heter Key West. Den ble bare sendt da. Det var en som var så forbannet på det, en som jobbet på DH, og kom til å si, hvorfor sender du Key West klokka tre om natten? Du vet, den gangen så var det jo ikke så vanlig å... Altså, i dag kan jo alle gjøre opptak av tingene sine på mottagerne sine, men i dag, den gangen så måtte du enten ha en VHS-spiller, du forstod deg på programmeringen av, og de fleste forstod seg ikke på programmeringen, så han satt oppe hver eneste onsdag for å se Key West klokka tre om natten. Han syntes det var den beste serien han hadde sett. Så jeg tenkte, ok, da må vi se hva verden har sendt, og så jeg så igjennom den, og jeg syntes den var veldig bra, så jeg satte den oppe i primetime klokka 17 på ettermiddagen, og fikk jo veldig, veldig bra respons på den, da. For vi hadde så stor tilgang til programmer at det var helt sinnssykt. Vi kunne egentlig sende det vi ville av både filmer, ikke hvilken som helst film da, men vi hadde et veldig stort tilgang. Vi har sendt The Wall, vi har sendt Santa Clausen, holdt jeg på å si. Ja, Apokalypse nå, masse av de store gamle klassikerne, altså gidder ikke ramse opp alle filmene vi har sendt, for vi sendte ikke mindre enn fem filmer i døgnet. Men vi måtte jo sende noe for å få folk til å kjøpe reklame og tiltrekke seg til kulturprogrammene våre. For det var jo det som var det vi var interessert i, det var jo kulturprogrammene. Det var jo det vi brant for. Altså, alle typer kultur. Ikke bare sånne konserter av den litt spesielle typen, eller billedkunst, eller... Men altså, lokale happenings, det er kultur det også. Rennebiløp, til og med det. Da ligger et ute på YouTube, så er fantastisk dårlig. Et av de dårligste TV-programmene jeg har sett. Men det er et rennebiløp vi sendte. Jeg vet ikke hvordan det endte opp med å bli... Altså, jeg kan tenke meg hvordan det endte opp med å bli sånn, for sannsynligvis så ble det bare tatt opp, og så... annonsert at det kommer nå om en time, så det ble ikke noen sjanse til noen redigering, for det er rett og slett et uredigert TV-program, det. Det er utrolig dårlig. Nesten litt flaut. Men det ligger i hvert fall på YouTube, og til og med det er jo lokal kultur, på en måte. Lokal rennebiløp. Nei, men Raffen, hvis du har noe mer å by på, så har jeg veldig lyst til å vise det. Det er ikke noe mer kommentarer, ingen flere spørsmål. Da tror jeg bare at jeg ønsker alle sammen en riktig, riktig fortsatt god mandag. Og så, som sagt, så er det altså premiere på ny kaffeblogg i morgen klokka 17. Og på onsdag så blir det også direkte sending klokka 18. Og så håper jeg at det er større aktivitet i sjette feltet. Og så send meg masse videoer. Jeg har sagt det alle måtene. Prøv å laste den opp til YouTube, send meg linken i kommentarfeltet, send den via WhatsApp, via Facebook Messenger, eller via iMessenger. Så der er iMessage er vel det det heter, ja. Så det er så mange muligheter. Jeg har lyst til å ha alle slags innslag i kaffebloggen. Og til og med om du skjellet kaffebloggen, så har jeg lyst til å ta med det. Ja, hvis det er saklig da, altså. Det må jo være saklig. Eller morsomt, det kan det også være. Jeg sensurerer ikke. Jeg gjør ikke det. Det meste kommer med. Men som sagt, ikke en halv time av maling som tørker. Det er for drøyt. Nei, men da får dere bare ha en riktig god mandag, som sagt. Jeg skulle til å si, og velkommen tilbake til direkte sending på onsdag. Det var det jeg skulle si, for da jeg holder på å prøve å finne den rette knappen og trykke på her nå. For dette kan jeg nemlig ikke gjøre med den avanserte fjernkontrollen. Sånn, der kom stopp-menyen opp, og da kan jeg trykke på stopp. Og da får jeg bare ønske
Velkommen tilbake til ny direktesending på onsdag klokka 18.